Rosenborg med avspark på Jotun Arena. Aldri slått Rosenborg I Eliteserien Sandefjord. Vi har vunnet en cupkamp borte I 2006. Men på 21 Eliteseriekamper mot Rosenborg så står vi med 4 poeng Sandefjord. Kanskje I dag muligheten ligger der. Kanskje har muligheten aldri vært større enn nå og forskjellen mindre på lagene. Ottosson, god ballspiller sentralt her for Sandefjord. Ser vi Rosenborg kan følge opp den gode trenden da. De har hatt I det siste slått Vålerenga, slått Molde. To lag man selvfølgelig liker å slå. Borte. Så har det, som vi hørte Svein Målen si, har vært ganske magert. Artig ride innledningsvis der fra Sander Tangvik, men vinner ball her Sandefjord. Der Jane Nelson. Har vært god. De siste matchene for Rosenborg. Han har driv. Han får også et helt korrekt frispark. Så ser vi hvordan Ottosson da hele tiden gjør seg selv spillbar. Her står han gjort av Karlsson Pedersen. Innlegg godt da. Og der spiller det! Og det 1-0 til Sandefjord! Vetle Egeli! Hans første eliteseriemål av den vakre sorten. Karlsson Pedersen, ballen spretter hans vei. Innlegget strålende. Ingen snapper opp venstre bekken. Fra bekk til bekk. Og pang I krysset. Det en progressiv Sandefjord-fotball. Se på den der. Banker til. Og en glittrende start på matchen høyre bekken. Hentet fra Grorud. Startet I to siste matchene. Karlsson Pedersen har spilt 90 minutter. Blitt 4 poeng på de to matchene han har startet. Nå leder imot Rosenborg. Kladdet litt på venstre bekken. Og her kladder igjen for Rosenborg. Og Isanga. I alle dager. Her lever farlig, det blir for nonchalant. Det meget rufset angrepsspill der fra Røsten som prøver. Kunne fort ha ledet 2-0 her og Sandefjord. Hadde en meget svak omgang mot Ålesund. Før de snudret, gjorde en god andre halvdel. Nå har de startet godt, får vi se om Røsten. Der ute venter. Flinke til å sende frem flere her Sandefjord. Selvtillit der ute. Altså en. Nydelig ball ut til Damjanovic Nilsson. Karlsson Pedersen vinner den duellen. Så kommer slippen. Dette Dunsby til side for mål. Stor sjanse for Sandefjord her til å doble. Dunsby gjør en god jobb. Pedersen gjør en god jobb. Dunsby spillbar igjen. Han har egentlig en del nett å skyte på der. Og Steve Duo der ute. Selvnes legger til rette. Kommer seg løs. Og får frispark mot seg. Og gult kort. Her ligger igjen Fredriksen, Vincent Paul og Nelson. Strekk hos gjestene, og Altsaid, han kan drible. Se på Danilo Altsaid! Her sånn han gjør det. I avtrekket, fører ballen tett inn til kroppen, ser vi. De blir ryggende. Og så bare lite utslag, nesten ikke det engang. Og skudd I steget med innsiden av foten.
ekstremt raffinert I måten han gjør det der på Danilo Alsheim. Kommer den tydelig nok fram til Alexander Rudd Tvetter. Karsten Pedersen med mål I underpassningen videre til Dunsby. Dunsby, Karsten Pedersen overtak. Her går det fort. Lipan gjør en god jobb. Dekker det nødvendige rommet. Leus Garsheim. Kommer seg ikke løs. Dyktige I gjennomningsspillet sitt her hjemmelaget Jeppe Kjær. Trekker av fra distanse. Det et godt forsøk det. Og det den grove jobben. Gullet ligger. Plutselig han fri. Det veldig langt hold. Tangvik som tar risiko bak der. Går I ett. Her det bare å følge ball til Dunsby. Jaden Nelson. Mot også får tak I det. Det sammer mot Foss. Danilo Alsheim. Forbi Kornik, 45 ut. Ingenting I den situasjonen, men får det. Trukket da har kommet seg til en avslutning, Nilsson. Strålende gjort av Danilo Alsheim. Lite å gå på der. Så det Nilsson som kommer seg inn foran. Aldri snakket om noe straffespark. Rosenborg som prøver å spille seg ut bakfra. Det går I stykker gang på gang her nå. Og se på Danilo Alsheim! For en artist! Og det så nære. Ottosson, de spiller på. Det skjer noe hver gang Danilo Alsheim har ball. Det spektakulært, og det også ganske effektivt. Nære på, nok en gang der. Venstrekanten til Sandefjord, som har begeistret denne sesongen. Som inn til Dunsby. Sandvik mot Foss. Ny god ball inn. Nilsson. Og her Dunsby. Og 2-0 til Sandefjord. Dunsby dobler. Dunsby skårer igjen. Og Sandefjord, de herjer I denne første omgangen. Se hvordan han ligger og lurer. Åpent foran seg, fyller på, og der han hadde en glimrende mulighet I stad. Så setter han inn sin andre sjanse for dagen. Kommer over ballen. Så det Dunsby som snapper ballen her. Han med seg Jeppe Kjær til venstre, og han får ballen her. Se på Jeppe Kjær, tilbake til Dunsby. Dunsby I bakken, rett foran dommeren. Og får den Sandefjord. De får straffa. Den trukket innenfor 16-meterstreken. Det store protester. Men her har vi situasjonen. Dunsby. Og det ingen tvil om at den forskjellelsen skjer innenfor 16-meterstreken. Ulrik Yttergaard Jensen kommer inn. Det kontakt. Og det en god finte der av Dunsby. Se vel den mellom beina på Ulrik Yttergaard Jensen. Det ingenting å si. På det straffesparket. Så har vi Sander Tangvik da, som har tatt 2 av 2 straffespark denne sesongen. To straffespark har han tatt av to mulige. Sander Tangvik. Alexander Ruud Tveter ved ballen. Dette her et viktig øyeblikk I matchen. Alexander Ruud Tveter. Den går I mål! 3-0 til Sandefjord! Ikke langt unna å ta den. Sandefjord vi kan gå riktig og får den under seg. Men det holder det.
fra Alexander Rune Tveter. Leser jo den riktig. Han går dit på stillingen 3-0 til Sandefjord. Hva må Rosenborg? Dette har ikke vært overbevisende. Men hjemmelaget, de har levert. Og det er bra, men vi må opp i denne nivåen igjen. Lykke til. Takk. Ja, det var kontrastene Søyborg det. Gi, som kommer til å gi. Guttegård Jensen, det er en god ball. Trykker på med Fredriksen. Kornik her, inn på tvers, og der er det reduseringen. Videsang på. Stanger inn den der. Og da er det trøkken i matchen. Da til to. Og slik skjedde det. Det var et godt Rosenborg-angrep. De vinner dueller, har et avtrykk. Kornik inn på tvers. Og stuper inn den der Videsheim-Pål. Det er en goalgetter-skåring. Sitt andre for Rosenborg i Eliteserien denne sesongen. Så et fra før i HamKam. Det var Rosenborg-spillere som endte det. Det var hennes, men neppe en straffbar en. Ulrik Guttegård Jensen spiller på. Jim Nelson. Ja, det er en liten kanonade her, Ole Selnes! Og corner! Ja, det er litt rystet, Sandefjord. De er langt skarpere når de angriper nå Rosenborg enn de gjorde i første halvdel. Bedre avstander, flere som byr seg. Hugo Keto får slått den over. Hjørnesparket. Det er meget godt slått, og den ballen er fri. Ny corner. Hugo Keto mener det er angrep på ham. Det har slått inn der. Det er jo aldri kanskje der da Adrian Pereira må dytte seg litt inn i situasjonen nå. Ny corner fra Ole Selnes, som har stilt på sikte. Ole Selnes. Keto bokser unna. Nei, gjør en god jobb der Adrian Pereira i den duellen. Blir ny corner. Ole Selnes har også med seg Sverre Nypan, som kan være et kort alternativ. Nå slår den direkte inn. Og her da, Keto bokser. Sverre Nypan banker til! Der gikk over Fredriksen inn på tvers. Det er marginer. Guttegård Jensen. Det er rå lekkert gjort av Adrian Pereira. Der gikk over. De blokkerer. Det som blokkeres kan. Og så den får de stoppet Sandefjord. Røsten er oppe. Mere ubesluttsomt. Ruller eller rundt til Yttergård Jensen. Ole Selnes ned for å ta tak i passningsspillet. Det var en fin omgang. Ole Selnes. Røsten. Det er farlig der mot Jeppe Kjær. Kommer seg ut av situasjonen med ballen i beina. Setter i gang Kornik på en touch videre til Emil Fredriksen. Og det der er en god forsering fra Fredriksen. Får den i retur. Så gjennomspillet. Dette er rålekker fotball. Meget godt Rosenborg-angrep. Emil Fredriksen. Får den i retur. Ny bevegelse. Og så det gjennomspillet. Til så er det Nypan igjen, han kobler seg på her. Skaffer en corner for Rosenborg.
sparket. Hugo Keto klipper! Og Rosenborg har redusert! Håkon Røsten triller inn en ny redusering! Det blir en scoring som blir stående løftet sin. Hugo Keto kan ikke se noen forskjellelse på Hugo Keto. Vi ser også Damjanovic Nilsson ligger der ute. Så hva skjer på veien fram dit? Dette interessant. Han tar seg til ansiktet der. Damjanovic Nilsson. Ole Selnes skaper sjanser på sjanser her nå, Rosenborg. Selnes mot første. Vetlevalle Egeli. Nypan. Det en strålende ball og et glittrende overblikk. Får ikke Fredriksen nede til på tvers inn. Blir for løst, det blir for enkelt her. Sist. Vanskelig når de får satt opp en mot en der. Ikke åpenbar sikring. Røsten ligger jo litt i sikring. Der gjør de jobben veldig ryddig. Dordrik og Røsten, og så er det Nypan. Og der kommer 3-3 nesten fra Videsheim på Gir skåring her. Får tatt ned, og se på den der. Hugo Keto blir stående. Paul. Fått det friske veien på topp der over Sandefjord. Og så slås den bort. Danilo Alseier er ikke sikring her nå. Inn i banen, trekker av. Rett på Tangvik. Livsfarlig hver gang han får ball. Venstre, kom mot høyre. Ikke definitivt best å gå inn i banen. Løst av Kornik. Dette det siste som skjer. Løftes godt inn.